Jeg er en fyr fra Modum kommune. Hva skal man si? En gladgutt fra bygda. Litt av den bygda er på en måte, for meg er det litt motor da. Alt som brummer og går er kult for meg. Og det er sånn pappa og jeg har holdt på siden jeg var liten, liksom, lage olabiler, kjøre modellfly. Det er liksom det som er litt av bygda, at du kan rase litt og være litt sånn bias da. Jeg har alltid vært en litt sånn beskjeden gutt siden jeg var liten. Altid, jeg har aldri likt å stikke med noe spesielt fram på en måte. Men så når jeg spilte gitar i band da, så ville jeg ikke ha soler og sånn helst. For da, nei, jeg kan heller kompe litt bak og på en måte lage en rytme da. Så jeg tror bare egentlig det var en ting jeg måtte vokse litt fra da. Og heller komme inn på at nei, det er litt kult å stå litt i rampelyset og så vise det du har lagd da. Så det er liksom bare hele livet mitt er musikk. Og det er det som gjør at jeg brenner litt for det her, for hvis ikke jeg klarer å leve av musikk, så når hele meg og hele utdanningen min er musikk, så føler jeg meg... Nei, jeg hadde følt meg så tom bare, så ja. Så at jeg nå skal være med å konkurrere med musikken min, det er litt sånn... For det er liksom nå skal folk dømme låta mi. Og jeg vil ikke at noen skal dømme låta mi. Jeg vil bare at de som liker å høre på den kan høre på den. Og så er vi ferdig med det. Nå skal folk stemme over det vi har laget, liksom, så... Nei, jeg ble nervøs av det. Thank you.